Takk skal du ha, president. Regjeringen har økt forsvarsbudsjettene hvert år etter 2013 og legger opp til å fortsette med dette, i tråd med opptrappingen i langtidsplanen. Siden vi kom i regjering har forsvarsbudsjettene hatt en reell økning på om lag 30%. Budsjettet for 2019 har en reell økning på 2,37 milliard, tilsvarende 4,3% sammenlignet med 2018. Forsvarsbudsjettene sin andel av BNP har også økt siden vi kom i regjering. I 2013 var BNP-andelen 1,48%. For 2018 anslås andelen å bli mellom 1,61 og 1,65%. Men, president, dette blir fastlagt først når regnskapet er avlagt og endelig BNP foreligger. La meg være tydelig på at regjeringen sin målsetning om at vi skal bevege oss i retning av å bruke 2% av BNP til forsvar ligger fast. Men Wales-erklæringen handler, president, som også Arbeiderpartiet er tydelig på i sine merknader, om mer enn 2%-målet. Viktige målsetninger er også at landet skal bruke minimum 20% på investeringer, investeringer i viktige kapabiliteter og bidra til internasjonal innsats. Vi planlegger for 2019 å bruke om lag 28% til materielle investeringer. Investeringsandelen har vært høy over tid. Vi investerer i viktige kapabiliteter som NATO etterspør. Vi stiller gode og etterspurte bidrag til internasjonal innsats som høster stor anerkjennelse. President, regjeringen har startet arbeidet med ny langtidsplan for forsvarssektoren. Neste langtidsplan vil ha som et premiss at Norge tar sikte på å bevege seg ytterligere i retning av 2%-målet. Regjeringen har samtidig vært tydelig på at det vil være svært krevende å oppnå en situasjon der Norge bruker 2% av BNP til forsvarsformål i 2024. De økonomiske rammene for den videre utviklingen av forsvarssektoren må utledes som en del av helhetlige vurderinger fremfor å vedta enkeltstående opptrappingsplaner. Den styrkingen som er nødvendig for å nå målsettingen for neste langtidsplansperiode må fases inn i forsvarsbudsjettet som følge av grundige vurderinger, slik vi gjorde i inneværende langtidsplan. Ved å gjøre det slik blir styrkingen dermed mulig for sektoren å omsette i det enkelte budsjettår. Vi kan ikke kompromisse på målsettingen om bærekraft, hverken på kort eller på lang sikt. President, ved å følge en ordinær prosess for utarbeidelse og behandling av en ny langtidsplan, ivaretar vi Stortingets involvering på en riktig måte. Vi følger også den vanlige prosedyren både for behandling av hvert enkelt statsbudsjett og for behandling av langtidsplan for forsvar. Vi må vite hva vi skal bruke pengene på. Det er derfor ikke hensiktsmessig å utarbeide en enkeltstående opptrappingsplan for å bruke 2% av BNP til forsvarsformål i 2024. Så, president, til påstandene fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet om feil informasjon. Det er alltid betydelig usikkerhet knyttet til prognoser som gjøres om fremtidige BNP-andeler. Sånn har det også vært for svaret som ble gitt til Stortinget i juni 2016. Svaret som da ble gitt med klare forbehold anslå en mulig BNP-andel i 2020 innenfor et betydelig spenn, mellom 1,58 og 1,71%. Hvor den høyeste andelen i dette spennet la til grunn nullvekst i BNP. Dette illustrerer kompleksiteten og hvor følsom prognosene er for de forutsetninger som legges til grunn. Prognosene vil med andre ord kunne variere signifikant over tid. Svaret fra juni 2016 om at BNP-andelen uansett ville øke, må ses i forhold til det som var utgangspunktet på det tidspunkt svaret ble gitt. Det er sånn, president, at opposisjonen åpenbart ikke vil forholde seg til usikkerhetene og forbeholdene som til hvert tid må knyttes til prognoser om BNP-andelen. Dette mener jeg er et valg, men det kan ikke samtidig benyttes som virkemidler for å skape usikkerhet om regjeringen står ved sine forpliktelser. For det gjør vi. Og det viktigste verktøyet vi har for å bygge et bedre forsvar, det er å legge en realistisk langtidsplan, følge den planen og finansiere den i hvert enkelt budsjett. Vi har tidligere i dag, president, diskutert Helge Ingstad. Vi skal være klar over at med den situasjonen vi hadde i 2013, lav operativ evne på fregattvåpenet våres, så hadde vi ikke kunnet kompensert umiddelbart sånn som vi gjør i dag, med ekstra besetning for å seile de nødvendige seilingsdøgnene vi trenger i 2019 og 2020. Det er langtidsplan, opptrappinger på besetning, på utstyr, det at vi reparerte fregattene, skrudde dem ihop sånn at de kan seile, det er det som gjør at vi i dag i alle fall kan kompensere umiddelbart for de seilingsdøgnene vi mangler når vi mister en fregatt. Det, president, er en god plan som bygger en god grunnmur og setter oss i stand til å ta også utfordringene når de kommer underveis. Takk. Det åpnes opp for replikkordskifte. Første replikant er Leif Audun Sande. Deretter Liv Signe Navarsete. Takk.
Sande. Ja, gode president. Arbeiderpartiet har foreslått at regjeringen før 1. mars 2019 offentliggjør en ugradert versjon av Plan Norge i likhet med øvrige NATO-land, sendt inn før 31. desember 2018 om nasjonal oppfølging av NATOs 2%-mål, og inkludert NATOs vurdering av den norske planen slik den framkom i forbindelse med NATOs forsvarsminister 13-14. februar. Mitt spørsmål er om forsvarsministeren vil offentliggjøre dette, altså vår plan som er sendt NATO, punkt 2, og NATOs vurdering av det. Statsråd Bakke-Jensen. President, det skal jeg svare på når jeg får forespørsel, men det er også sånn at vi offentliggjør de vurderingene i statsbudsjettet. Det er en del av proppen hvert år, hva vi har rapportert til NATO, og hvordan NATO har respondert på det, sånn at den uraderte delen fra tidligere finns, og så får vi se om vi har hva tall vi har og hva kunnskapsgrunnlag vi har for å kunne imøtekomme ønsket fra Stortinget da, hvis det blir et ønske fra 1. mars. Men det her er ikke, altså når man ber om et ugradert vurdering, så er jo ikke det her hemmelig, og det, vi har regelmessig rapportert på den delen tidligere. Neste replikant er Liv Signe Navarsete. Navarsete. President, jeg registrerer at regjeringspartiet er sterkt imot å ha en opptrappingsplan som forplikter regjeringen. Og den kan selvfølgelig stille spørsmål om hvorfor. For i den grad regjeringspartiet mener alvor med at den skal nærme seg 2%-målet i 2024, så må en nødvendigvis ha en plan for det. Og da må en prioritere det hvert eneste år. Kanskje må en da gi litt mindre skattelette. Kanskje må en prioritere ned andre områder. Hvis en mener at en skal nærme seg 2%-mål, da tar jeg for gitt at en i alle fall skal komme opp på 1,95 kanskje, om ikke en greie akkurat 2. Kan statsråden si hva er årsaken til at en absolutt ikke vil forplikte seg på en opptrappingsplan? Statsråd Bakke-Jensen. President, vi har en opptrappingsplan, den heter Langtidsplan for Forsvaret. Vi har også varslet at vi kommer med en ny langtidsplan for Forsvaret fra 2021 til 2024. Vi har også sagt at det er premiss for det arbeidet at vi skal bevege oss ytterligere for å oppfylle forpliktelsene overfor NATO. Navarsete. President, forsvarssjefen karakteriserte, vi ser årlige tale, langtidsplan til regjeringen som en plan for et minimumsforsvar. Og da kan jeg selvfølgelig lure på om det er det regjeringen er nøyd med at den skal holde frem med. Men jeg skal stille et litt annet spørsmål. For det har også vært sagt at fra forsvarsministeren at forsvarssjefen vil få i oppdrag å utvikle fagmilitære råd på området regjeringen vil videreutvikle. Altså i arbeidet med den kommende langtidsplanen skal da tydeligvis forsvarssjefen ikke komme med et fagmilitært råd på helskapen i forsvaret. I forsvaret henger som kjent alt sammen med alt, som det ofte gjør ellers i samfunnet. Hvorfor skal ikke forsvarssjefen selv få prioritere hva han utenfor fagmilitært ståsted ønsker å prioritere inn i den nye langtidsplanen? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president. Først så vil jeg si at forsvarssjefen holdt en god tale i Oslo Militære Samfunn. Veldig mye av det han sa er også helt i parallell til det jeg sa 14 dager tidligere da jeg holdt min tale i Oslo Militære Samfunn. Beskrivelsen av de omgivelsene i nærområdet vårt. Så til forsvarssjefens rolle i forhold til neste langtidsplan. Vi har nå gjort et arbeid med Forsvarets forskningsinstitutt der man ser hvilken plan la vi startet, hva var realiteten i 2013, hvor er vi nå? Hva må justeres i forhold til den planen vi har? Forsvarssjefen setter i programrådet til det arbeidet, han setter seg veldig nært. Så når de anbefalinger, hvilke trender skal man se på, så skal forsvarssjefen få et mandat for oss å gjøre det arbeidet. Og grunnen til at vi rammer inn, det er at vi trenger ikke å snu opp ned på alt i den planen vi har lagt allerede. For at det er veldig mye av det vi gjør i den planen er åpenbart riktig, og tar oss i rett retning. Forsvarssjefen har uttalt at han har aldri satt det så nært på det arbeidet som man får lov å sette nå, og er veldig fornøyd med sin posisjon. Det, tenker jeg, er et godt tegn på for det arbeidet vi skal i gang med.
Jeg takker for svaret, president, og jeg takker jo selvsagt for at vi har en lojal forsvarssjef som sitter i departementet og selvsagt uttaler seg lojalt. For hvis forsvarssjefen hadde frie tøyler til å prioritere, så er det ikke nødvendigvis slik at det han kom frem til ville være det samme som regjeringen kom frem til. Og det er nok noe Stortinget skal være særdeles merksom på, fordi Stortinget har vært og er opptikken av at de planene, de rådene vi får, som vi skal diskutere og gjøre vedtak i her, faktisk er grunnet i det fagmilitære, og at prioriteringene er sett utenfor et totalt fagmilitært syn. Hvordan skal vi være sikre på i Stortinget, etter den prosessen regjeringen nå legger opp til, at det vi får er et balansert fagmilitært råd å bygge på det? Selvsagt er det statsråden som legger det frem, det vil være politikk, men at det der ligger i bånd et bredt fagmilitært råd. Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president, jeg har redegjort for forsvarssjefens rolle nå. Forsvarssjefen er veldig godt fornøyd med at han får den rollen. At vi rammer inn det mandatet når han skal komme med sitt fagmilitære råd, det er for at det arbeidet han kommer med nå baserer seg også på en god del av det arbeidet han gjorde sist. Jeg mener faktisk, president, at en større fare for forsvarssjefens autoritet, det er når stortingsrepresentanter omtaler hans arbeid på denne måten. Stiller seg tvilende til at han som fagmilitær rådgiver kommer med fagmilitære råd. Rett og slett sier at vi kan ikke stole på det forsvarssjefen sier. Det mener jeg, president, det er faktisk en større fare i det arbeidet enn akkurat hvordan man synliggjør rollene. Forsvarssjefen bruker sin ledergruppa til å legge frem sitt fagmilitære råd. Han gjør vurderingen i forkant, han gjør prioriteringen i forkant, og så tar vi langtidsplanen til Stortinget som et politisk dokument. Det har regjeringen kanskje prioritert annerledes, og Stortinget prioriterer jo gjerne annerledes etter det igjen, president. Det tror jeg er en god demokratisk prosess for å gjøre gode investeringer for noe så viktig som forsvar. Navarsete til replikk nummer 4. Takk, president. Det er jo noe som heter at du har dårlige argument når du hever stemma, og nå registrerer jeg at forsvarsministeren hever stemma en liten grad. Fordi at uansett hvor raskt han snakker på sin pene dialekt, så kan ikke han skjule det at denne prosessen som vi nå legger opp til er mye mer styrt enn de prosessene han har hatt før. Og det fagmilitære rådet har alltid vært viktig, og det har vært et godt grunnlag for å debattere i forkant av langtidsplan. Så da er spørsmålet ganske enkelt, vil det komme en offentliggjøring av det fagmilitære rådet i denne omgang, slik som det har vært gjort før? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president, da skal jeg prøve å viske det av hvis det var ubehagelig at dette var stemmen. Men jeg mener, jeg er opptatt av fagmilitæret, av forsvarssjefens status, og jeg er opptatt av at vi skal omtale forsvarssjefen som den fagmilitære rådgiveren han er til regjeringen, samtidig som han er den fremste styrkesjefen. Jeg har tidligere i denne salen sagt at jeg ser ikke noen grunn til å hemmeligholde det fagmilitære rådet fra forsvarssjefen. Det blir ikke gjort sist, har ingen planer om å gjøre det nå, men jeg registrerer at til stadighet så brukes det ute i debatten som en hersketeknikk for å ta ned forsvarssjefens autoritet. Og jeg mener, president, at det skal vi tenke oss om før vi gjør det fra politisk sektor. Vi får opp et fagmilitært råd, så gjøres det en politisk prosess i departementet. Det blir fremlagt et dokument for Stortinget, det foregår en politisk prosess i Stortinget. Jeg mener vi skal smykke oss med at vi gjør denne typen investering og bygger noe så viktig som forsvaret av det norske landet på en god måte, også med hjelp av forsvarssjefen.